britisk språkforsker presenterer norske dialektprøver, Norges geografi 2. Hei og velkommen. I denne serien leser jeg en kort tekst i et par forskjellige norske dialekter. Først og fremst vil jeg vise nordmenn at noen av oss briter har lyst til å lære språket deres. Dertil vil jeg vise folk fra andre land hvordan noen norske dialekter høres ut. Del 6. Østerdalsmål og østnorsk innflyttermål i Nord-Norge. Tverravdalen i Vest-Finnmark. Vardø i Troms. Susendal i Nordland. Norge er et veldig langt land. Del 2. Som jeg sa før, synes jeg det er interessant å merke hvor langt Norge strekker seg fra nord til sør. Men mange er samtidig ikke klare over hvor langt landet strekker seg fra øst til vest. Landsbyen grenser Jakobselv i Sør-Varanger kommune ligger på den russiske grensa, ca. 54 kilometer øst for Kirkenes og 252 kilometer øst for Tverrdalen. Men det østligste punktet på Norges hovedland ligger faktisk på den andre siden av Varangerfjorden. Det er Skibergsneset i Vardø kommune. Men det er Hornøya, 1 kilometer øst for Skibergsneset, som kalles for det østligste punktet i landet. Hvis du flyr rett sørover fra Hornøya eller Skibergsneset, så havner du i Murmansk-området i nordvest Russland. Og hvis du fortsetter i samme retning, så krysser du den østlige delen av Hviterussland og den midterste delen av Ukraina, og til sist kommer du til Vest-Tyrkia. Med andre ord ligger Hornøya i Norge øst fra St. Petersburg, Minsk, Kiev, så vel som Kairo, Istanbul. Den vestligste kommune i Norge er Solund i Sogn og Fjordane, og landets vestligste punkt er Holmebåen på Steinsøy. Avstanden mellom Hornøya og Holmebåen, som kråka flyr, er over 1560 kilometer. Da ligger Holmebåen mer eller mindre på samme avstand fra Hornøya som byen Dijon i Øst-Frankrike og Basel i den nordligste Sveits. Hvis du drar rett sørover fra Holmebåen, så havner du i Amsterdam. Dijon ligger også mer eller mindre på samme lengdegrad som Holmebåen. Men Svalbard og Jan Mayen hører jo også til kongeriket Norge. Ikke nok at det nordligste stedet i Norge, Rossøya, ligger på Svalbard. Kremerpunden på Kvitøya, den østligste øya i arkipelet, ligger ca. 50 kilometer lenger øst enn Hornøya. Da ligger kongeriket Norges østligste punkt øst for Murmansk, Ankara og Nikosia. Høybergodden, det vestligste punktet på Jan Mayen, ligger ca. 500 kilometer øst for Grønland, 550 kilometer nordøst for Island og ca. 1500 kilometer fra både Holmebåen og Kremerpunten. Hvordan er det mulig? Hvis du drar rett sørover fra Høybergodden, så kommer du til Vest-Irland. Det er nok ikke særlig overraskende, men Jan Mayen ligger mer eller mindre like langt nord som landsbyen Mehamn og Gamvik i Finnmark, det vil si enda lenger nord enn Alta og Tverrevdalen, Kirkenes, Tromsø, Vadsø, til og med Hammerfest. Glem ikke å gi meg en tommel opp. Skriv en kommentar og, selvsagt, abonner på kanalen min. Takk for at dere så på denne videoen. Ha en riktig god dag. Hei da!